Han ble kalt den mest forhatte mannen i Amerika, selv om The New York Times beskrev han som verdens største giver. Han ble USAs første milliardær, og endte opp med å gi bort halvparten av verdiene sine til veldedighet. Han var, mer enn noe annet individ, årsaken til skapelsen av den amerikanske middelklassen, og utviklingen av Amerika som industrimakt. Min historiske person innså nemlig at olje hadde potensialet til å forandre verden, og gjøre han rik i samme slengen. Jeg skal nå ta for meg mannen som mange anser for å være det rikeste menneske som noen gang har satt sin fot på denne jord. Jeg skal snakke om industrigigant, filantrop og bartemann, John Davison Rockefeller. Rockefeller ble i 1839 ført inn i en svært fattig familie i New York, og hadde ingen lett barndom. Faren var en omstreifende eliksirselger, og var derfor sjeldent hjemme. Han var dessuten kjent i lokalbefolkningen som en aktiv skjørtejeger. Moren forsikret en da unge Rockefeller om at Gud var faren som aldri kom til å svikte han. Den unge gutten absorberte dette budskapet, det guidet livet hans. Han gjorde ord om til handling, og brukte den religiøse loven «Gi, og du skal få» som livsmotto. Fra tenårene til han lå for døden, så ga han alltid en del av inntekten sin til veldedighet. Han mente selv at den kristne troen var kilden til hans suksess. Som han sa, «Gud ga meg penger». Den tette tilknytningen til kristendommen var ikke uvanlig i samtiden, og Rockefellers sterke tro på Gud kan ses i sammenheng med at mange amerikanere på den tiden delte synet hans. Vi er nå i 1857. John D. Rockefeller er 18 år gammel. Det store gullrushet i California har gitt Amerika gullfeber i nesten 10 år. Verdensutstillingen i London 6 år tidligere står fortsatt som en viktig påminnelse om amerikansk gründervilje, og immigranter fra hele verden strømmer til USA i håp om et bedre liv. Den amerikanske drømmen er med andre ord på alles lepper. Vi er inne i industrialiseringens og nyimperialismens tidsalder. Håpet om at hver enkelt er sin egen maestro av livets symfoni gjennomsyrer tankegangen til mange, deriblant den unge Rockefeller. Båret frem av samtidens tanker om fremgang og hardt arbeid, stifter han sitt første firma 2 år senere. Han er 20 år og nybakt eier av et matvarehandelfirma. Etter hvert som tiden går, tilspisser situasjonen i USA seg. Den amerikanske borgerkrigen bryter ut i 1861 og varer til 1865. De økonomiske og samfunnsmessige konsekvensene av denne krigen skaper et stort behov for olje. Rockefeller hadde i den samme tidsperioden gått over fra matvarehandel til nettopp oljeindustri. Han var dermed godt posisjonert for å dra nytte av oppsvinget etter borgerkrigen. Nok en gang er Rockefeller på den riktige siden av historien. Rockefeller hadde for lengst skjønt at det å bore etter olje var gambling. Som en sterk motstander av flaks og uflaks, brukte han borgerkrigstiden til å finne måter å tjene penger på olje, uten å basere seg på flaks. Han vendte etter hvert blikket mot raffinering. Det å raffinere olje gjør råolje om til paraffin, et lettantennelig og energitett brenselstoff, samt drivkraften bak datidens beste belysningsmetode, paraffinlampen. Den som kontrollerte raffineringsprosessen kunne ifølge Rockefeller ende opp med å kontrollere hele oljeindustrien. Som han selv sa, «Gamblers drill for oil, while businessmen refine it». Men det var et stort problem. Den høye etterspørselen etter paraffin førte til at mange slurvet med raffineringsprosessen for å selge mest mulig raskest. Svært eksplosiv og flyktig paraffin havnet etter hvert på markedet. Husstander tok fyr. Nyheter om paraffinens bakside dekket alle avisoppslag. Samtidens samfunnsforhold dytter igjen Rockefeller i riktig retning. Han innser at det er nødvendig å roe befolkningen og gi dem et produkt de kan stole på. Han dannet derfor i 1870 det selskapet som kom til å definere hans og Amerikas historie i all fremtid. Standard Oil. Standard Oil garanterer en høykvalitetsparaffin og slukker dermed den vidsprettes frykten for paraffin. Rockefellers olje blir raskt den mest ettertraktede produktet i Amerika og bringer inn investor etter investor.
Ved hjelp av oppkjøp, lån og reinvestering og tilpasning presser den geniale Rockefeller ut alle konkurrenter. Ved slutten av 1870-tallet kontrollerte Standard Oil 90% av oljeraffinering i USA. De hadde med andre ord fullt monopol. Han var bare midt i 30-årene, men hadde blitt den mektigste mannen i Amerika. Vi spoler nå litt fremover til 1911. Etter 40 år med en nådeløs business-strategi, beinhard konkurranse, oppkjøp, ekspansjon og prispressing, hadde myndighetene fått nok. Med president Theodore Roosevelt som hovedtalsperson innledet man rettssaken som senere har blitt kjent som The People vs. Standard Oil. Den amerikanske høyesterettsdomstolen var på folkets side. De mente at Standard Oil hadde blitt for mektige. Med grunnlaget i loven beordret de oppløsningen av monopolet til Rockefeller. Selskapet måtte bli delt opp i 34 mindre selskaper. Det kunne nå se ut som Rockefellers storhetstid var over. Men, som jeg nevnt før, Rockefeller hadde en tendens til å gjøre de riktige tingene på riktig sted til riktig tid. De samfunnsmessige forholdene førte til at behovet for olje ble større enn noen gang. T-Forden, som kom ut 3 år før oppløsningen av Standard Oil, satte Amerika på hjul og skapte i tillegg et enormt behov for brensel. Brensel laget av olje. Automobilindustrien var nemlig for første gang så lønnsom at prisene kunne senkes til middelklassens nivå, noe som skapte et enormt forbrukerantall. Her ser vi en stor ringvirkning av Rockefellers virksomhet. Oljeindustrien, som selskapet hans hadde bygget opp og dominert et halvt århundre, var i Amerika en stor grunn til dannelsen av nettopp middelklassen. Denne samfunnsgruppen, som Rockefeller i så stor grad hadde bidratt til dannelsen av, drev nå oljeprisene opp. Dette muliggjorde ytterligere ekspansjon av Rockefellers industrier, som førte til dannelsen av flere arbeidsplasser, som igjen ga flere muligheter til å benytte seg av biler, som igjen presset oljeprisen opp. Rockefellers ringvirkninger var enorme. I tillegg til dette, som at ikke det var nok, bryter Første verdenskrig ut i 1914. Tankser, biler og fly var alle drevet av oljebasert brensel. Produksjon av våpen og ammunisjon krevde produksjonsanlegg drevet av, ja, oljebasert brensel. Sånn sett var krigen på mange måter drevet av olje. Alt i alt, behovet for raffinert olje ble bare større og større. Men hva har alt dette med Rockefeller å gjøre, hvis Standard Oil ikke lenger eksisterte? Standard Oil ble som sagt ikke lagt ned, men delt opp i mindre selskaper. Da selskapet ble oppløst, eide Rockefeller 25% av aksjene. Som et resultat av dette fikk han store mengder aksjer i alle datterselskapene, selskaper som til sammen fortsatt kontrollerte store mengder av oljeindustrien i USA. Over de neste 10 årene skulle det vise seg at domstolens avgjørelse ble uhyre lønnsomt for Rockefeller. Oljeprisens vekst dyttet datterselskapene inn i en bratt vekstkurve. Den samlede nettoverdien ble nesten femdoblet, og Rockefellers personlige formue økte til over 900 millioner dollar. Rockefeller ble en gammel mann, og døde av åreforkalkninger i 1937, 98 år gammel. Han tilbrakte de siste 40 årene av livet sitt som pensjonist, og hans formue ble i all hovedsak brukt på områder som medisin, utdanning og forskning. Han fikk 5 barn, og etterkommeren hans var blant Amerikas mest innflytelsesrike personer gjennom hele 1900-tallet. Justert for inflasjon ville formuen i dag være verdt omtrent 340 milliarder dollar, altså nesten 3 ganger så mye som Norges statsbudsjett for 2016. Han var, med andre ord, en rik, gammel mann da han døde. Rockefellers fengslende historie viser den tidlige amerikanske kulturens tvegede virkelighet. Fra store hav med muligheter til arbeidslivets harde realitet. Rockefeller, som hans konkurrenter, jobbet veldig hardt for å realisere barndomsvisjonen, i hans tilfelle, gi, og du skal få. Hans spesielle gave til verden var olje, og vi må aldri glemme hans brev til en kollega i 1885, hvor han skrev: «We are refining oil for the poor man,
and he must have it cheap and good. Var han en nådeløs businessman? Uten tvil. Bøyde han samtidens lover i hans favør? Mest sannsynlig. Men vi må huske han som den målrettede familiemannen, businessmannen og filantropisten han var. Den 86 år gamle Rockefeller oppsummerte det hele med disse fem kjente setningene. I was early taught to work as well as play. A life has been one long happy holiday. Full of work and full of play. I dropped the worry on the way, and God was good to me every day. Kjære publikum, John Davison Rockefeller.